Lisa, og så setter hun deg til fange på en rosa kai. 4-1! Du verden for en dramatikk! Avløsning, Ernst! Avløsning! Så blir det brottbakk, og så blir det brottbakk! Og så blir det brottbakk som gjør det! Og vi takker, og vi bukker. Det blir en sen kveld. Kommer Hegge, og skårer! Oi, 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 oi! Vegard Heggem skårer! Leggspill. Dette er bra. Ja, så setter du da! Ja da! Og jøyen meg! Og se på den gleden hos Lise! At du store all verden, vi leker med Bundesliga! Skammelsrud som får en velfortjent hyllest for alt han har bidratt med. Ikke bare for Rosenborg på Lerkendal, men for norsk fotball generelt. Også Nils Arne Eggen, 13 seriegull som trener. Et av dem i Moss i 87. Mange mener at det er kanskje den største prestasjonen. Ufortjent, ja, det er riktig ordet.
Han har ikke kommet så mye nærmere. Kjempemulighet for Rosenborg igjen etter godt spill. Iversen stod på strek, og det så nesten ut som han stod inn I mål. Det uholdbart I lengden. Det vingles fremdeles, og det sier seg selv at det I lengden går. Det har blitt for oss uspiselig etter hvert for klubben. Steffen Iversen! Han skårer alltid på 16. mål! Han skårer!